I denne videoen skal vi se nærmere på rusmiddeltesting for cannabis. Cannabis inntas vanligvis ved røyking av hasj eller marihuana. Når man skal påvise inntak, er valg av prøvemateriale viktig. Cannabis fester seg i liten grad i hår, og påvisningstiden i blod og spytt er kort. Rusmiddeltesting gjøres derfor vanligvis med urinprøver. For at cannabis skal kunne påvises i en urinprøve, må konsentrasjonen være over et visst nivå. Konsentrasjonen avhenger ikke bare av mengden cannabis i urinen, men også av hvor stort urinvolum den fordeler seg i. Hvis prøvegiver drikker mye væske, vil rusmiddelet fordele seg i et større volum, og konsentrasjonen av cannabis faller. Dette kan resultere i negativt prøvesvar til tross for at cannabis er inntatt. Væskeinntaket bør derfor begrenses de siste timene før prøvetaking, og det kan være en fordel å ta prøvene om morgenen. For å få et inntrykk av hvor mye væske prøvegiver har drukket, analyseres kreatinin i urinprøvene. Kreatinin er et av kroppens naturlige avfallsstoff og er normalt til stede i urin. Hvis en person forsøker å kamuflere inntak av rusmidler ved å drikke mye væske, vil kreatininkonsentrasjonen i prøven også falle. Unormalt lav kreatinin kan gi mistanke om at prøven er fortynnet. Kreatinin brukes også i fortolkningen av testresultatet. Konsentrasjoner av både rusmiddel og kreatinin i urin svinger i takt med væskeinntaket. Forholdet mellom dem, ofte kalt kreatininkorrigert verdi eller ratio, hjelper oss i vurderingen av hvor mye cannabis det er i urinen, justert for væskeinntaket. Ratioen gjør det lettere å vurdere konsentrasjoner over tid og skille nytt fra gammelt inntak. Hvor lenge cannabis kan påvises etter inntak avhenger først og fremst av hvor mye som er inntatt, og over hvor lang periode. Etter et enkelt inntak vil cannabis skilles ut fra kroppen raskt. Først fordeles det til blodrike organ som hjerne, hjerte og lever, og så skilles det ut gjennom urin og avføring. Ved gjentatte inntak vil kroppen samle opp cannabis, først og fremst i fettvev. Etter at man har sluttet å innta rusmiddelet, vil cannabis gradvis sive ut fra fettvevet og skilles ut i urinen. Påvisningstiden for cannabis i urin kan variere fra få dager etter enkeltinntak, helt opp til 3 måneder ved kronisk bruk. Det er imidlertid viktig å skille mellom påvirkning og påvisning av cannabis. Påvisning i urin kan skje lenge etter at påvirkningen har gått over.